Skyttergravskrig. Skyttergravskrig er en type krig hvor begge sidene graver dype skyttergraver som et forsvar mot fienden. Her er skyttergravene kan strekkes over mange kilometer og gjør det nesten umulig for den ene siden å komme videre. Under første verdenskrig ble Vestfronten i Frankrike utkjempet ved bruk av skyttergravskrigføring. På slutten av 1914 hadde begge sidene bygget en serie skyttergraver som gikk fra Nordsjøen og gjennom Belgia og Frankrike. Som et resultat av dette fikk ingen av partene erobret nytt terreng i 3,5 år fra oktober 1914 til mars 1918. Det anslås at hvis alle skyttergravene som ble bygd langs Vestfronten ble lagt sammen, så ville de bli over 40 000 km lange. Skyttergravene ble gravd ut av soldater. Noen ganger gravde soldatene grøftene rett ned i bakken. Denne metoden ble kalt for forankring. Den var rask, men man lot soldatene være åpne for fiendens ild mens de gravde. Noen ganger bygget de skyttergravene ved å utvide en grøft i den ene enden. Denne metoden ble kalt for sapping. Den var tryggere, men tok lengre tid. Den mest hemmelige måten å bygge en grøft på var å lage en tunnel, og deretter fjerne taket når tunnelen var ferdig. Tunnelering var den tryggeste metoden, men også den vanskeligste. Området mellom de to skyttergravslinjene ble kalt for ingenmannsland. Her området ble noen ganger dekket med piggtråd og landminer. Skyttergravene lå vanligvis rundt 50-250 meter fra hverandre. De fleste av raidene skjedde om natta, da soldater kunne snike seg over ingenmannsland i mørket. Britene sa at det tok 450 mann 6 timer å grave rundt 250 meter med skyttergraver. Den typiske skyttergraven ble gravd rundt 12 meter dypt ned i bakken. Det var ofte bygd en vold på toppen av skyttergraven, og det ble satt opp et piggtrådgjerde. Noen skyttergraver ble forsterket med trebjelker eller sandsekker. Bunnen av grøfta ble vanligvis dekket av treplater. Trelemmene var ment å holde soldatenes føtter fra vannet, som ville samles i bunnen av grøfta. Skyttergravene trengte konstant reparasjon, eller så ville de bli ødelagt av været av fiendens bomber. Skyttergravene ble ikke gravd i en lang rett linje. De ble gravd i et sikksakk-mønster. Og det var mange nivåer av skyttergraver med stier gravd, slik at soldatene kunne dra mellom nivåene. Soldatene roterte generelt gjennom tre stadier av skyttergraver ved fronten. De ville tilbringe litt tid ved skyttergravene ved fronten, litt tid i støttegravene og litt tid i hvilekvarteret. De hadde nesten alltid noe å gjøre, enten det var å reparere skyttergravene, gå vakter, flytte forsyninger, gjennomgå inspeksjoner eller rengjøre våpnene. Den typiske soldaten i skyttergravene var bevæpnet med en riffel, en bajonett og en håndgranat. Skyttergravene var ikke fine, rene plasser. De var faktisk ganske ekle og skitten. Det var alle slags skadedyr som bodde i skyttergravene. Rotter, lus og frosker. Rotter fantes overalt og kom inn i soldatenes matlager, og de spiste omtrent alt. De forstyrret også sovende soldater. Lus var også et stort problem. De fikk soldatene til å klø fryktelig og forårsaket en sykdom som heter skyttergravsfeber. Været bidro også til tøffe forhold i skyttergravene. Regn førte til at skyttergravene flomma over og ble gjørmete. Slam kunne tette våpen og gjøre det vanskelig å bevege seg i kamp. Konstant fuktighet kunne også forårsake en infeksjon som ble kalt for skyttergravsfot. Hvis den ikke ble behandlet, så kunne den bli så ille at en soldats føtter måtte amputeres. Kaldt vær var også farlig.
Soldater mistet ofte fingre eller tær på grunn av frostskader, og noen døde også av kulde. Våpenhvila jula 1914. Våpenhvila jula 1914 er en av de mest interessante hendelsene som skjedde under Første verdenskrig. Midt i krigen og i kampens hete slutta soldatene langs vestfronten å kjempe i en uoffisiell våpenhvile i jula 1914. Våpenhvila fant sted langs vestfronten i Frankrike, der tyskerne kjempa mot britene og franskmennene. Siden det ikke var en offisiell våpenhvile, var våpenhvila ulike langs de forskjellige delene av fronten. Noen plasser fortsatte soldatene å kjempe, men i mange områder slutta de å slåss, og ble enige om en midlertidig våpenhvile. Langs vestfronten oppførte soldatene seg annerledes. De var sannsynligvis avhengig av hva deres lokale militærsjef tillot dem å gjøre. I noen områder slutta soldatene bare å kjempe for dagen. I andre områder ble de enige om å samle inn sine døde. Noen plasser langs fronten så det imidlertid nesten ut som om krigen var over. Soldater fra hver side møttes og snakka med hverandre. De ga hverandre gaver, delte mat, sang julesanger og spilte til og med fotball med hverandre. I mange områder starta våpenhvila da tyske tropper begynte å tenne lys og synge julesanger. Snart begynte britiske tropper over den andre sida av fronten å bli med eller synge sine egne sanger. Modige soldater begynte å ta seg inn i området mellom de to frontlinjene som ble kalt for ingenmannsland. De møtte fiendens soldater for å utvikle gaver og suvenirer. Noen av generalene og lederne ønska ikke at soldatene skulle delta i denne uoffisielle våpenhvila. Det kom ordre fra kommandantene på begge sidene om at soldatene ikke skulle bli brødre eller kommunisere med fienden. Generalene var redde for at dette ville føre til at soldatene ble mindre aggressive i fremtidige kamper. Endringer i krigføringa. Første verdenskrig innførte mange framskritt innen vitenskap og teknologi innen moderne krigføring. Disse framskrittene endra krigføringens natur, inkludert kampstrategier og taktikk. Forskere og oppfinnere på begge sidene arbeida gjennom hele krigen for å forbedre våpenteknologien for å gi sin side et forsprang i kampen. Første verdenskrig var den første krigen der flyet ble brukt. Opprinnelig ble fly brukt til å observere fiendens tropper. Men på slutten av krigen ble de brukt til å slippe bomber på tropper og byer. De hadde også montert maskingevær som ble brukt til å skyte ned andre fly. Stridsvognene ble først introdusert i første verdenskrig. Disse pansrede kjøretøyene ble brukt til å krysse ingenmannsland mellom skyttergravene. De hadde montert maskingeværer og kanoner. De første stridsvognene var upålitelige og vanskelig å styre, men de ble mer effektive på slutten av krigen. Stridsvognene ble opprinnelig kalt landskip av britene. Senere skifta de navnet til tanks. Det var det fabrikkarbeiderne kalte dem fordi de så ut som en stor vanntank. Den første stridsvogna var britiske Mark 1. Prototypen på disse stridsvognene hadde kodenavnet Little Willy. Mye av krigen langs vestfronten ble utkjempet ved hjelp av skyttergravkrigføring. Begge sidene gravde lange skyttergraver som hjalp til med å beskytte soldatene mot skudd og artilleri. Området mellom fiendens skyttergraver ble kalt for No Man's Land. Skyttergravskrigføring forårsaka et dødvann mellom de to sidene i mange år. Ingen av sidene fikk erobra terreng, men begge sidene mista millioner av soldater. Britiske soldater i skyttergravene brukte ei riffel med bolt. Den kunne skyte rundt 15 skudd i løpet av et minutt. De farligste skipene under første verdenskrig var store metallpansra slagskip som ble kalt for dreadnoughts. Disse skipene hadde kraftige kanoner som kunne treffe mål langt borte, slik at de kunne angripe andre skip og mål på land
fra lang avstand. Det viktigste sjøslaget i første verdenskrig var slaget ved Jylland. Foruten dette sjøslaget ble allierte marinefartøyer brukt til å blokkere Tyskland for å forhindre forsyninger av mat fra å komme til landet. Første verdenskrig introduserte også ubåter som et marinevåpen i krigføringa. Tyskland brukte ubåter for å snike seg inn på skip og senke dem med torpedoer. De angrep til og med allierte passasjerskip som Lusitania. Store kanoner, kalt artilleri, ble forbedret under første verdenskrig, inkludert luftartilleri for å skyte ned fiendens fly. Flertallet av tapene i krigen ble påført av artilleriet. Noen store artillerikanoner kunne skyte granater nesten 10 mil. Store artillerikanoner trengte så mange mann som 12 mann for å sikte, laste og skyte dem. Maskinpistolen ble forbedret under krigen. Den ble gjort mye lettere, og det ble lettere å bevege seg rundt med den. Flammekastere ble brukt av den tyske hæren på vestfronten for å tvinge fienden ut av skyttergravene sine. Første verdenskrig introduserte også kjemiske våpen i krigføringa. I Tyskland ble det først brukt klorgass for å forgifte intetanende allierte tropper. Senere ble den farligere sennepsgassen utvikla og brukt av begge sidene. Mot slutten av krigen var troppene utstyrt med gassmasker, og våpenet ble mindre effektivt. Luftfart og fly under første verdenskrig. Første verdenskrig var den første store krigen der flyet ble brukt som en betydelig del av krigen. Flyet ble oppfunnet av Wright-brødrene i 1903, bare 11 år før første verdenskrig startet. Da krigen først startet, spilte fly en liten rolle i krigføringa. Men ved krigens slutt var luftvåpenet blitt en viktig gren av de væpna styrkene. Rekognosering. Den første bruken av fly under første verdenskrig var for å rekognosere. Flyene ville fly over slagmarka og kartlegge fiendens bevegelser og posisjoner. Et av de store bidragene fra fly under krigen var i det første slaget ved Marne, hvor allierte rekognoseringsfly oppdaget et gap i de tyske linjene. De allierte angrep dette hullet og klarte å splitte de tyske hærene og drive dem tilbake. Bombinga. Etter hvert som krigen utvikla seg, begynte begge sidene å bruke fly for å slippe bomber på strategiske plasser. De første flyene som ble brukt til bombinga, kunne bare være små bomber og var veldig sårbare for angrep fra bakken. På slutten av krigen ble det bygd raskere langdistansebombefly som kunne ta med mye større last av bomber. Maskingevær og dogfights. Med flere fly på himmelen begynte fiendens piloter å kjempe mot hverandre i lufta. Først prøvde de å kaste granater mot hverandre, eller skyte med rifler og pistoler. Dette fungerte ikke særlig bra. Piloter fant snart ut at den beste måten å skyte ned et fiendtlig fly på, var med et påmontert maskingevær på flyet. Imidlertid, hvis maskingeværet var montert foran på flyet, så ville proppene komme i veien for kulene. En oppfinnelse kalt en avbryter ble oppfunnet av tyskerne, som tillot at maskingeværet kunne synkroniseres med proppene. Snart brukte alle kampfly disse oppfinnelsene. Med påmonterte maskingeværer kjempet piloter ofte mot fiendtlige piloter i lufta. Disse kampene i lufta ble kalt for dogfights. De beste av pilotene ble kjent og fikk kallenavnet S. Type av fly fra første verdenskrig. Hver side brukte en rekke forskjellige fly opp gjennom hele krigen. Stadige forbedringer ble gjort i utformingen av flyene etter hvert som krigen gikk. Bristol type 22, britisk toseters jagerfly. Fokker Eindecker, et seters tysk jagerfly. Fokker var kanskje det mest berømte jagerflyet under første verdenskrig, da det introduserte det synkroniserte maskingeværet og ga Tyskland luftoverlegenhet i en periode under krigen.
Siemens Schuckert, et seters tysk jagerfly. Sopwith Camel, britisk jagerfly med et sete. Handley Side Zero 400, britisk bombefly med lang rekkevidde. Gotha GV, tysk bombefly med lang rekkevidde. Første verdenskrig, flymarkeringer. Da krigen først startet, var flyene bare vanlige fly, uten militære markeringer. Dessverre ville tropper på bakken prøve å skyte ned et hvilket som helst fly de så, og noen ganger skyte ned sine egne fly. Etter hvert begynte landene med å markere flyene sine under vengene, slik at de kunne identifiseres fra bakken. Luftskip. Flyvende luftskip ble også brukt under Første verdenskrig til både rekognosering og bombing. Tyskland, Frankrike og Italia brukte alle luftskip. Tyskerne benyttet seg mest av luftskip og brukte mye i bomberaid over Storbritannia. Luftskip ble også brukt i sjøslag. Kjente jagerpiloter fra Første verdenskrig. De beste jagerpilotene under Første verdenskrig ble kalt S. Hver gang en jagerpilot skjøt ned et annet fly, hevde han en seier. S holdt oversikten over sine seire og var teltet i sine respektive land. Her er noen av de mest dekorerte og berømte jagerpilotene. Manfred von Richthofen, tysk offiser, også kjent som den røde baron. Ernst Ode, tysk 62-seer, berømt for å bruke fallskjerm for å overleve. Werner Voss, tysk 48-seer. Edward Mannock, britisk 73-seer. William Abishop, britisk 72-seer. René Fonck, fransk 75-seer. Georges Guinemer, fransk 53-seer. Eddie Rickenbacker, amerikansk 26-seer. Den røde baron, Manfred von Richthofen. Den røde baron ble født Manfred von Richthofen. Han fikk kallenavnet Den røde baron under Første verdenskrig, fordi han fløy etter et fly og var den høyest rangerte jagerpiloten under krigen. Den røde baron var egentlig kallenavnet britene kalte han. Han hadde også andre kallenavn, inkludert Le Petit Rouge i Frankrike, og der åtte Kampflieger i Tyskland. Manfred von Richthofen ble født 2. mai 1892 i Breslau, Tyskland. Her er byen nå Wroclaw i Polen. Faren til Manfred var major i den tyske hæren, og det ble bestemt siden Manfred var en liten gutt, at han også skulle gå inn i hæren. Som gutt elsket Manfred all slags idrett og jakt. Han utmerket seg mer i sport, langt mer enn i skolearbeid. Da Manfred var 11 år gammel, gikk han på Wallstadt militærskole i Berlin, Tyskland. Der trente han på å bli offiser i den tyske hæren. Han var en utmerket rytter, og da han ble uteksaminert, sluttet han seg til det tyske kavaleriet i 1911. I løpet av ett år ble Manfred forfremmet til løytnant under Første verdenskrig. Manfred von Richthofen var 22 år gammel da Første verdenskrig startet i 1914. Hans første jobb under krigen var å gjennomføre rekognoseringspatruljer på Vestfronten. Imidlertid ble kampene på Vestfronten snart endret til skyttergravskrigføring. Det var lite bruk for kavaleri i skyttergravene, og Manfred leverte snart meldinger til offiserene bak linjene. Manfred var ivrig etter å bli mer involvert i krigen, så han meldte seg som frivillig til å jobbe som observatør på rekognoseringsoppdrag. Han fløy sammen med piloter som speidet etter fiendens tropper, leste kart og brukte maskingeværet sitt til å skyte ned fiendens fly. Etter et tilfeldig møte med den berømte jagerpiloten Oswald Bölke på et tog, bestemte Manfred seg for å trene seg opp til å bli jagerpilot. Han trenet hardt og tok sin første flytur 10. oktober 1915. Mot slutten av året
ble han sertifisert som jagerpilot. Gjennom 1916 fløy Manfred oppdrag mot fiendens fly. Han ble snart med i en elitegruppe av jagerpiloter, ledet av Osvald Bølke. Bølke lærte Manfred alt om å være kampflyger. Han fikk sin første seier 17. september 1916. En seier er når en pilot skyter ned et fiendtlig fly. Seieren må bekreftes av vitner. Så mange nedskutte fly over fiendens territorium endte ikke med å regnes som offisielle nedskytinger. Manfred ble snart en av de mest dekorerte jagerpilotene i Tyskland. Han var ikke nødvendigvis en god pilot, men han var en veldig god skytter, tok få risikoer og hadde en god taktikk. Han brukte sola til å gjemme seg i mens han angrep en fiende ovenfra. Han brukte også andre piloter og fly for å beskytte han mot å bli angrepet bakfra eller fra sida mens han gikk til angrep. I januar 1917 begynte Manfred å male flyet sitt rødt. Snart malte resten av skvadronen også deler av flyene sine i rødt. Han var sjef for Flying Circus, en gruppe av de beste jagerpilotene i Tyskland. De beveget seg rundt på vestfronten og kjempet i viktige slag. Manfred var den beste jagerpiloten under første verdenskrig, med 80 bekreftede nedskytinger. Han ble skutt ned en gang i juli 1917, men overlevde og kom tilbake i kamp senere samme året. Manfred ble kjent på begge sider av krigen, og var en av de beste krigsheltene i Tyskland. Britene kalte han for den røde baron, og han er fortsatt mest kjent for dette navnet. De allierte ønsket å skyte ned den røde baron for å bidra til å bryte ned moralen til det tyske folket. Manfred von Richthofen ble skutt ned og drept 21. april 1918. Han var bare 25 år gammel. Han hadde jaget en britisk jagerpilot da han ble truffet av en kul. Han klarte å lande flyet, men døde snart. Han ble gravlagt i Frankrike av de allierte med en full militærbegravelse.